Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 4, diskret stokastiske variabler, og skal se på geometrisk fordeling, og spesielt så skal vi se på sannsynlighetsfordelingen og sannsynlighetsmodellen for den geometriske fordelingen. Vi deler da geometrisk fordeling, sånn som andre fordelinger, i to viktige moment, nemlig sannsynlighetsmodellen som beskriver den geometriske fordelingen, og selve fordelingen som sådan. La oss starte med et par kommentarer om at den geometriske fordelingen, som er karakterisert ved vinningssannsynligheten P, den er nært tilknyttet til den binomiske fordelingen, binomisk, og her skal det stå NP. Den geometriske fordelingen, den teller antall forsøk før vi får vår første suksess. Så vi teller antall forsøk helt til vi får den første suksessen, og da stopper vi. Geometrisk fordeling, den kan altså i prinsippet være uendelig antall forsøk, i prinsippet selv om det i praksis ikke er sånn. Og den geometriske fordelingen, den stopper etter første suksess har inntruffet. La oss se på fem Bernoulli-forsøk. Vi har for eksempel da fiasko, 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 fiasko og suksess til slutt. Sannsynligheten for at dette her inntreffer, og da ser vi at vi trenger det femte forsøket, så fikk vi suksess. Sannsynligheten for at dette her inntreffer er å bare gange disse, for da ser vi at F-en her, fiasko, sannsynligheten for at det skjer, er dette. Og vi kan bare gange dem fordi vi har antatt at disse her er uavhengige utfall. Så da ser vi at det her er også fiasko, blir dette sannsynligheten, det her er fiasko, så blir dette, det her er fiasko, og sannsynligheten for at det skjer er 1 minus p. Men sannsynligheten for at suksessen her skjer, det er bare den vanlige p-en, eller suksessannsynligheten. Alt i alt så ser vi at vi har 4 stykk av disse her, derfor så blir det 1 minus p opphøyd i fjerde. Så på den femte så fikk vi da den ene suksessannsynligheten her nå. Så da blir altså dette her formelen for at akkurat dette utfallet her inntreffer. Hva er lengden? Altså vi definerer da lengden til en funksjon L. Sånn, hvis vi da bare har suksess på første forsøk, så trenger vi bare ett forsøk. Hvis vi har suksess på andre forsøket, så har vi to. Hvis vi har suksess på det tredje forsøket, så er lengden 3. Og hvis vi har suksess på det fjerde forsøket, så er lengden 4, og så videre. Så den generelle formelen blir da, la oss nå se på eksperimentet E. Det er altså at vi gjennomfører en Bernoulli-forsøksrekke. Vi prøver å beskrive det nå. Eksperimentet er, så husk på hvor lurt det er å starte med å skrive opp hva eksperimentet er. Vi har samme vinningssannsynlighet for alle Bernoulli-forsøkene. Vi teller antall forsøk vi trenger før vi får suksess. Og utfallsrommet blir da, det blir da, ene muligheten er at vi får suksess på første forsøk, vi får suksess på andre forsøk, vi får suksess på tredje forsøk, vi får suksess på fjerde forsøk, og så videre, da er det prikk, prikk, prikk. Et par ting her som er en liten digresjon som vi har lyst til å si. Så her, hver av utfallene består altså, her med parentesene som dette, der rekkefølgen betyr noe, altså det er M-tuppen. Så her har vi en entuppen. Her har vi en to-tuppel. Der har vi en tre-tuppel. Og så videre. Så hvert enkelt av utfallet av utfallsrommet består av en generelt da, en M-tuppel. Så det her er litt komplisert utfallsrom, og vi ser da at den blir større og større da, hver av disse tuplene. Altså flere elementer i de tuplene etter hvert som vi går lenger ut. Så dette er et litt komplisert utfallsrom. Sannsynlighetsloven, assosiert med det eksperimentet her og assosiert med det utfallsrommet her, er
Hvis vi da lar L være antall forsøk, så ser vi at hvis vi nå for eksempel har at utfallet at det er suksess på første, at utfallet da er S, sånn som denne her. Da ser vi at L er lik 1, og så setter vi det inn her, bare for å se hvordan vi da får P av denne her, S. Det er da P sånn som dette, 1 minus P. Også L-en vår her nå, det er da 1, så blir det da 1 minus 1. Og da ser vi at det er P gange 1 minus P opphøyt i nullte, og det er lik P. Og da ser vi at dette var bare et eksempel på, for å vise at den formelen her stemmer. Og den sier da at vi har da L minus 1 antall forsøk, før vi i det elte gangen får da en suksess P. Så derfor så har vi L minus 1 fiaskoa her nå, skal ta det i rødt. L minus 1 fiaskoa, og vi har da etter den elte gangen, så får vi da en suksessannsynlighet sånn som dette. Det er forklaringen på at dette er sannsynlighetsloven. Og du kan for eksempel prøve med den der. Her ser vi at her er L lik 4, så her trenger vi 4 forsøk før vi får, før vi får suksessen vår. Og da ser vi at vi kan sette inn her, og så ser du at det stemmer. For det her, den røde delen av formelen, altså den her, beskriver da antall fiaskoer vi må ha før vi i den elte delen av formelen, som blir da den der, sier noe om sannsynligheten for at vi får da suksess i det fjerde, i dette tilfellet, forsøket. Det jeg prøvde å si nå, det var bare å få en intuisjon av hvordan formelen, at den formelen her stemmer, og at den har liksom en feeling med hva formelen sier, og at den stemmer for det aktuelle eksperimentet vi ser på i dette tilfellet. Den stokastiske variabelen assosiert ved den sannsynlighetsloven her er, og det utfallet er at hvis vi tar et eller annet utfall, for eksempel det her, og setter inn her nå, da ser vi at den stokastiske variabelen gir da bare lengden, altså antallet forsøk vi må ha. Så nå gjentar jeg også definisjonen av en stokastisk variabel x. Den tar altså utfallsrommet og mapper det inn i den reelle aksen. Men det er akkurat dette her som skjer i vårt tilfelle. Vi tar altså for eksempel en sånn en fra utfallsrommet, putter den inn på en måte inn i variabelen, og hva får vi ut her nå? Jo, et tall. Så det her er et tall som sier altså antall steg vi må ha, eller antall forsøk vi må ha, før vi kanskje den fjerde gangen får en suksess, altså antall ganger vi må gjøre forsøket, før vi til slutt får suksess. Altså, L her er et reelt tall. La oss utifra dette definere geometrisk fordeling på en litt enkel og ikke teknisk måte, bare for å få en feeling med hva det her er. La oss se på eksperimentet E som beskrevet ovenfor. Da er x geometrisk fordelt med parameteren p. Vi skriver da bare x av p på den måten her, der vi ser at vi har én parameter, nemlig suksessannsynligheten. Det er den eneste parameteren vi har for det geometriske fordelingen. En kommentar. For en geometrisk fordeling så modellerer vi det er en modellering når en spesifikk hendelse inntreffer, for eksempel levetid, eller når døden inntreffer da, en ulykke når det inntreffer, eller når en kunde ankommer. Det er typiske situasjoner vi kan beskrive eksperimentet ved hjelp av en geometrisk fordeling. Når er det den første hendelsen inntreffer? Hvor lang tid tar det før det skjer første gang? Er det en sånn situasjon? Da kan geometrisk fordeling være en mulig kandidat for å beskrive eksperimentet. Setning. Punktsannsynligheten, forventningsverdi og varians. Dersom x er geometrisk fordelt, så vet vi at da er punktsannsynligheten gitt ved denne formelen her. Det begrunner vi da med en intuisjon, så da skjønner vi hvor den kommer fra. Vi ser altså at vi må ha generelt da x minus 1 antall ganger før vi på den x-te gangen får suksessen vår. Forventningsverdien da er gitt ved det her, og variansen er gitt ved dette.
La meg ta bare en liten kommentar før vi går videre. Husk at i det diskrete tilfellet, så var altså da forventninga definert som AX er lik summe som dette her over I, verdi, gange vekta. Sånn som dette her. Det vi nå gjør, det er å sette denne punktfordelingen her inn her nå. Og så gjør vi litt regning. Den tekniske regningen her skal ikke vi gjøre her og nå, men i prinsippet så gjør vi det sånn. Sett inn her, og da får vi 1 over P. Og det er dette her resultatet vi nå formulerer i denne setningen her nå, det teoremet her. Og tilsvarende får vi da for varians. I det diskrete tilfellet så husker vi at varians var definert som forventninga til, jeg kan ta og skrive det opp på en følgende måte, I er lik da xi minus e av x, altså avvike i andre, gange vekta. Sånn som dette her. Xi, sånn som dette. Og da tar vi igjen da, vi tar altså den her, setter den inn dit nå, gjør litt grann regning her nå, og når vi gjør det, så får vi 1 minus p, det er på p i andre, og det er nettopp dette her som står her nå. Det er det som gjøres behind the scenes, det er det som er beviset, og det er det her kommer fra. Fordi i det øyeblikket vi har den eksplisitte fordelingen, da kan vi bare i anførselstegn sette inn i seg formelen her, få ut forventning, sette inn i den formelen her, og regne ut variansen. Det har vi gjort på en måte en gang for alle da, og summerte opp i en læresetning, sånn som dette. Så vi ser her at x-en her kan enten da være 0 eller 1. Så det er bare de to mulighetene vi har. La oss se litt på hvordan fordelingen og den kumulative fordelingen ser ut. Det er altså denne som er da den punktansynligheten som vi nå plotter her som funksjon av x. Da ser vi at, så, la oss ta på eksempelet, da er p lik 0,8, og se på det som et eksempel, og så setter vi p-en inn dit og plotter for de forskjellige x-ene. Da ser det sånn som dette her ut. Og det er jo rimelig at antall forsøk vi trenger før en hendelse inntreffer, at det går nedover sånn som dette her, og går mot 0. For hvis vi da har 15 forsøk for at noe skal skje, da kommer det selvfølgelig an på hva det dreier seg om da. Men i det tilfellet her da, så hvis det er 15 forsøk, så er det veldig liten sannsynlighet for at vi trenger så mange forsøk før vi har første suksessen vår. La oss ta for eksempel med fotballkamp da, hvor mange kamper må vi spille før vi får vår første seier? Og i de fleste tilfeller da, så er det jo sånn at vi trenger ikke 15 kamper før vi har fått vår første seier. Det er veldig liten sannsynlighet for at vi trenger så mange kamper før vi får vår første suksess. Hva så når p-en er lik 0,5, og at vi setter den inn der og plotter den her for forskjellige verdier av x? Da ser vi at det blir det blåe her nå. Og der ser vi at den da blir litt mindre høy, og den går litt utover sånn som dette her nå. Men det er fortsatt sånn at den dør ut på en måte, i den forstand at den blir mindre og mindre jo flere forsøk vi har. Men den dør ut litt mindre raskt. Hva så? Om vi har p lik 0,2, og setter det inn der og der. Hvordan ser sannsynlighetsfordelingen da ut? Jo, da ser den sånn som dette der ut, og da ser du at den her, den decayer på en måte mye mindre, så den har litt en såkalt eksponensiell hale utover der nå. Slik at det har de andre også, men det her er mer tydeligere at der trenger vi flere forsøk, for det er suksessansynligheten for å vinne en fotballkamp for eksempel, er bare 20%, og da ser vi at vi som regel trenger flere kamper før vi får vår første suksess, før vi får vår første seier. Så det er altså forklaringen på hvorfor den typiske formen på fordelingen i det geometriske tilfellet ser sånn ut at den starter høyt, og så går den lavere og lavere og blir ganske fort da mot null. Men hvor fort den går mot null er da avhengig av den parameteren P
suksessannsynligheten som vi setter inn her. Dersom vi har også da kumulative fordelinger, f av x, som er per definisjon summen av for x i mindre enn lik en eller annen x av punktsannsynligheter, så ser vi at vi skal ikke gjøre så stort nummer ut av det, så ser vi at når x-en blir større og større, så ser vi at på den grønne her nå, når vi har 0,8, så vil den mettes og gå mot 1. Og det skjønner vi, fordi at x-en her, når den blir stor, så skal vi summere over alle x-er, og hvis det her er en gyldig sannsynlighetsfordeling, så må det her summeres opp til 1. Men da må vi summere over alle mulige utfall og alle mulige verdier for x-er, ikke bare noen av dem. Men når vi skal summere da over alt til slutt, så må det her bli 1. Det betyr at den kumulative sannsynligheten vil da mettes og gå opp mot 1, uansett om p-en er stor eller liten. Men når p-en er liten, da, så går det saktere opp mot 1, den kumulative sannsynligheten. La oss se på et eksempel, for dette ble litt abstrakt. Vi ser igjen på eksempelet med rulett. Og la oss spille rulettet, og vi satser på rød akkurat sånn som sist. Rulett har da 33 utfall, viktig informasjon å plukke opp når vi leser oppgaveteksten. Hvis vi får 0, så gir det grønn og alltid tap. Det er altså den grønne her. Partallene fra 1 til 32 gir svart, og det gir også tap. Så disse gir tap, de svarte. Men oddetallene fra 1 til 32, det gir gevinst. Så disse karene der som gir rød, det gir gevinst. Men nå definerer vi den stokastiske variabelen på en annen måte enn før. Og nå definerer vi det som antall runder før vår første nuller inntreffer. Altså hvor lang tid tar det før vi får vår første nuller. Vår første nuller, det er altså før vi får den grønne nulleren her nå. Av de 33 utfallene totalt. Så igjen, legg merke til, her har vi definert, sammenlignet med det andre rulletteksempelet vi hadde i den forrige videoen, så definerer vi her x-en annerledes. Og her definerer vi da antall runder, antall forsøk vi må ha, før det første suksessen i en viss forstand, da, selv om å få null etap, så er det på en måte suksess i vår forstand, da, før vår første grønne nuller inntreffer. Oppgave A. Hvilken fordeling har x? Og her ser du at her var vi ikke gitt i oppgaven hva fordelingen var. Så her må vi finne det ut. Og det er litt sånn voksenstatistikk. For da ser vi at vi nå må finne ut og argumentere for hva slags fordeling x har. Det var ikke oppgitt i oppgaven der vi fikk det i fanget. Så denne oppgaven er ikke helt rett frem egentlig. Men svaret er følgende. Løsning. Vinningssannsynligheten er den samme fra forsøk til forsøk. Forsøkene er uavhengige av hverandre. Og antall forsøk vi bruker for å oppnå null for første gang, det er det vi er på jakt etter. Og av disse grunnene her, så kan vi komme frem til at x-en er, den stokastiske variabelen x da, som definert, er da geometrisk fordelt med vinningssannsynlighet p. Så her ser vi de bullet pointsene der, er altså argumentet til at vi kan konkludere med at x-en er geometrisk fordelt. Og dette er en veldig god oppgave, og dette er oppgave jeg har lyst til at vi skal kunne, ikke bare til eksamen, men også til innleveringene, fordi at det å kunne se på en situasjon, for eksempel rulett, og utifra det begrunne hvorfor den stokastiske variabelen er som den er, at det er hensiktsmessig valg, og deretter begrunne hvorfor den stokastiske variabelen er utstyrt med en vekt som er beskrevet av en geometrisk fordeling, det er en god oppgave, og det er gode egenskaper å ha som statistikere. Oppgave B. Hva er vinningssannsynligheten P? Jo, løsning. Da ser vi at rulett har 33 utfall, og da ser vi at vi må bruke den teksten som var oppgitt i oppgaven. Og når vi vet det, at det er likt utfall for alle i utfallene i rulettmaskinen, og det er 33 mulige utfall, da er suksessannsynligheten 1 over 33. Oppgave C. Hva blir fordelingen f av x? Da skal vi regne ut sannsynligheten for de mulige utfallene.
løsning? Jo, men siden vi vet at x er geometrisk, det er jo det vi har lært i oppgaven tidligere, og det er jo grunnen til at vi gjorde det, er jo at vi trenger det i denne oppgaven her, og senere oppgaven. At siden vi vet at x er geometrisk med parameter p, ja, men da vet vi automatisk også ut fra læresetningen at dette gjelder. Så med andre ord, da har vi den eksplisitte punktsannsynligheten for den stokastiske variabelen vi ser på. Derfor, f av x, som du spør etter, er da gitt ved dette uttrykket, og bare det å skrive opp bokstavformelen først, er et veldig godt steg, og vi har kommet langt i oppgaven. Deretter, etter bokstavformelen, kan vi begynne å sette inn tall. Og så setter vi inn tall. Ja, men da hadde vi også fra oppgaven foran at p, suksessannsynligheten, var 1/33. Ja, men da setter vi det bare inn der, og vi setter det inn der nå, der og der, og regner ut. Og hva er det som har skjedd i den overgangen her? Jo, legg merke til det at 1 minus 1 delt på 33, det er 2 delt på 33. Og det her er sånn som jeg vil at vi skal kunne, og 1 minus 1/33 delt, og dette er sånn vi forventer det matematiske nivået og det algebra-nivået vi forventer at dere kan. Men jeg skal nå kladde på siden her nå og si at 1 det er det samme som 33/33, minus 1/33, fordi at vi må ha det på fellesnevner. Og derfor så blir det her da fellesnevneren 33, og det blir da 33 minus 1, som er da 32 delt på 33. Så det var begrunnelsen til å komme derifra til dit, men så detaljene der, ser du at vi har hoppet over her, for det trenger du kanskje egentlig ikke ha med, men det er de detaljene her forventer vi at dere kan da. Selv om dette ikke er et mattekurs, så forventer vi at dette er det dere kan av algebra, slik at vi greier å regne oss frem til ting i statistikksammenheng. Og da ser vi også at vi kan, der er jo potensregning, og da ser vi at vi kan skrive den her som 32 delt på 33 opphøyd i xt, gange 32 delt på 33 opphøyd i minus 1. Da har vi tatt den der. Og da får vi, kan vi se det her er opphøyd i minus første, så kan vi snu brøkken her nå. Og da ser vi at 33 og 33 der kansellerer. Og hvis dere er usikre på hvordan vi kommer frem til svaret der, så vil jeg at dere bare stopper videoen og prøver å regne ut detaljene der nå, for det er som sagt det vi forventer av kursdeltakerne, å kunne så mye matematikk at vi håndterer den algebraen som det her er snakk om. Oppgave D. Hva er forventningsverdien e av x til x? Jo, da ser vi løsning. Igjen så vet vi at x er geometrisk fordelt, og da kan vi bruke det resultatet her nå, og da er det faktisk bare å bruke dette resultatet. Altså, e av x er bare gitt ved denne formelen. Skriv opp den, rett opp og ned. Trenger ikke gjøre noe mer ut av dette her, men vi vet det fordi at vi har tidligere sagt at x er geometrisk fordelt. Og så setter vi inn tallet, og igjen da, så må vi bruke det vi hadde fra tidligere deloppgaver, og det her er lik 33. Med andre ord, forventet antall forsøk vi trenger før vi til slutt treffer den nulleren vår, den her, det er 33. Og det er jo ikke så urimelig, fordi at vi vet at det er 33 muligheter, og det er uniformt utfallsrom, altså at det er lik sannsynlighet for hver enkelt av de 33 utfallene. Da skjønner vi at dette er stemmer i hvert fall med min intuisjon, og jeg håper jeg stemmer med deres intuisjon her, at vi trenger da i snitt, eller forventningsverdien, at vi trenger da 33 forsøk før vi når nulleren. Det betyr ikke at vi har trengt 33 forsøk hver eneste gang, men det er forventningsverdien. Så det er the best guess, om du vil. Oppgave E. Hva er standardavviket sigma x til x? Vi ønsker da hvor stor usikkerhet det er rundt den forventningsverdien. Jo, og vi spør også da, hva sier verdien oss i forhold til risikoen du har i systemet ditt? Ok, la oss se litt på det. Løsning. Jo, standardavviket, det er alltid en sammenheng mellom et standardavvik og varians, som er følgende.
Standardavvik er kvadratrot av varians. Det gjelder alltid uansett. Og variansen er litt vanskeligere å tolke, men standardavviket er enklere å tolke. Derfor er vi veldig ofte interessert i standardavviket. Så bruker vi at formen som vi hadde da, at variansen, det vet vi jo er lik det her. Det var en av læresetningene, så vi bare setter det inn sånn som dette. Og da kan vi bruke, når det er kvadratrot her oppe i de andre, så får vi bare 1 over p sånn som dette. Igjen, så det er algebra vi forventer at dere kan. Så setter vi inn at p er lik 1 delt på 33. Setter inn her og her, og får dette og dette. Da blir svaret. Det her blir jo da 33. Og igjen da, som vi viste i sted, 1 minus 1 delt på 33 blir dette. Sett det her inn og får kvadratrot av 32 ganger 33. Det håper jeg at dere skjønner den overgangen derifra til dit. Det er matematikk. Og vi kan da skrive det her ut at det blir da 32,5. Det er da standardavviket. Og det er ganske stort. Det er ganske mye. Fordi forventningsverdien fant vi var 33, og standardavviket er omtrent like stort. Så i de tilfellene da forventningsverdien og standardavviket er i samme størrelsesorden, da er ikke denne så veldig skarpt definert. Det betyr at det kan være veldig store variasjoner. Så det er ikke sånn at vi får nulleren etter 33 ganger hver gang. Det er av og til kan vi få det kanskje bare etter 2-3 ganger. Og kanskje noen ganger må vi bruke 40-50 ganger for å få den første nulleren. Det er store variasjoner. Og det er det dette her sier, at standardavviket er så stort at det er på størrelsesorden med forventninger. Og da er det høy variasjon, og da er det høy risiko. Så nå summerer vi opp det med geometrisk fordeling. Vi har sett da på sannsynlighetsmodellen for en geometrisk fordeling. Og vi har sett på fordelinga som den sannsynlighetsmodellen er utstyrt med. Vi fant da at geometriske fordelinga, det dreier seg om antall forsøk før vi får vår første suksess. Utfallsrommet var litt komplisert, da, som består av en entuppel, totuppel, tretuppel, firetuppel osv. Så det er et ganske komplisert utfallsrom, egentlig. Sannsynligheten for et utfall før vi får vår første suksess er gitt ved den formelen der. For vi trenger da generelt, hvis suksessen vår inntreffer ved L ganger, så får vi L minus 1 fiaskoer før vi på den L-te gangen får en suksess. Da ser vi at den stokastiske variabelen, den tar da et utfall, f.eks. dette, og mapper det inn til et reelt tall, og lengden er nå et tall, da, for eksempel 2 eller 3 ganger vi trenger før vi får vår suksess, eller 33 ganger før vi får vår første suksess, det er da et tall i den reelle linja. Så den stokastiske variabelen tar et utfall og mapper det til et reelt tall, i dette tilfellet så mange forsøk vi trenger før vi får vår første suksess. Den spesifikke fordelinga ser sånn som dette her ut, som vi har sett. Der P er vinningssannsynligheten, og 1 minus P er fiaskosannsynligheten. Forventningsverdien var 1 over P, og variansen var 1 minus P delt på P i andre. Det kan vi da regne ut, varians og forventning, i det øyeblikket vi har fordelinga. Så kan vi regne ut størrelser som forventning og varians.